søndag, og jeg kjenner meg litt skilt i dag. Jeg har ligget i senga og hatt en veldig søndagsdag. Og tenkte å avslutte denne dagen med å føle meg litt bedre og ta vare på huden min. Og på sånne dager, sånn at det, når det regner og du er sliten etter gårsdagen, så elsker jeg å ha en spa-dag for meg selv. Og da bruker jeg en masken til elixir, Pore Tightening-masken, og den får meg til å føle meg så bra og så ren. Og fjerner virkelig alle porer jeg føler jeg har i ansiktet. Hvordan jeg liker å ta på masken er at jeg først tar det på hånda mi for å ikke ta alt for mye. Og så i så fall ta på mer om jeg trenger det. Da er masken tatt på, og så tar jeg på klokka på 15 minutter, og så skal den vaske seg. Grunnen til at jeg elsker denne masken så mye, er fordi at den er veldig lett å påføre. Jeg bruker bare hånda, og så er den heller ikke vanskelig å ta av. Det er veldig mange masker jeg føler aldri får av, og når jeg ser det en time etterpå, det fortsatt er litt rester igjen. Men det er det ikke med en topportetning-masken. Og det jeg også liker så godt med den, er at jeg virkelig ser resultater. Jeg ser at jeg har mye mindre porer, for eksempel. Og det kan jeg slippe litt med på nesa. Så det er jeg veldig glad for. Ja. Sånn ser det ut da etter 2 minutter. Og la oss se etter 15. Nå er masken klar til å bli tatt av. Kan se at den begynner å falle litt av her allerede. Og så bare renser jeg ansiktet. Da har jeg skylt bort masken og renset huden ned til cleanser. Og da er jeg klar for å få noe fuktighet på huden. Og da bruker jeg selvfølgelig Neofilin, vår beste fuktighetskrem. Så da er jeg klar for å fortsette søndagen min og føle meg mye fresh. Ha det!